mellomtiden så får vi ta den gode velkomsten til Inge Karl igjen. Desisjonen så ostyrebordet og litt øyeblikk bare. Ostyrebordet har nemlig valgt å gi en hedersbevisning til vår den i løpet av landstinget som har utmerket seg kanskje mest som den mest aktive delegaten. Så det at Inge Karl igjen kommer opp og tar imot en liten gave. Ja, det og dette da, en liten kodakort, hvor det står, ja, du kan få til å lese den selv, faktisk. Å nei, deg igjen. Takk. Og da,